I ruskeværet på fredag det 2,5 kilometer bakketempo opp Fanafjellet, med en stigning på 10% i snitt. Hjemmefavoritt og Fanagutt Stian Remme fra Joker Bianchi tar greit etappen. Lørdagens kongetappe rundt Gullfjellet blir som ventet en kamp mellom Stian Remme og utfordrerne fra Sparebanken Vest Ridley. Taktikken den er å lage et hardt løp. Det er meg her med syv rytter. Vi går jo her for å vinne, absolutt. Det er et løp som vi bør vinne, og vi skal vinne. Skal vi editere de beste i Norge. Frode Solberg fra Sandnes setter også denne helgen absolutt sitt preg på dagen, og er med helt til finalen. Nei, jeg er i bra form for tiden, så det er vel egentlig fantastisk å sykle ritt og konkurrere. Det er gøy. Etappen slutter med en kort rundløype som går tre ganger opp Fanafjellet. Og 400 meter igjen når Stian Remme formelig eksploderer i en fart som ingen kan svare på. Det er bra. Der har vi han i mål. To Sparebank Ridley-ryttere kommer nærmest. Nei, selvfølgelig. Jeg håpte jo jeg skulle klare å slå Stian, men han la en kjemperykt der på slutten, så klarte ikke å svare på det, så da var det ikke mye å gjøre. Og Frode Solberg har kanskje litt liten erfaring i slike situasjoner. Jeg skulle likt å ha hatt en taktiker som skulle fortelt meg hva jeg skulle gjort bak i bilen, men da hadde vi dessverre ikke det denne helgen. Så jeg så det og tenkte, hvordan skal jeg kjøre, hva skal jeg gjøre? Så da ble det sånn. Bare prøve å vise meg litt for de som var der. Søndag gjøres det mange forsøk fra Sparebanken Vest Ridley, og de får etappeseieren. Men Joker Bianchi kontrollerer inn sammenlagtseier. Ja, i dag så var det, fra min side så var det, vi stilte med tre mann, og de tre, Sondre, Sørtveit og Inga Stokstad, gjorde en kjempejobb for meg, og all ære til de. Så i dag var det for å kontrollere sammenlagten, det var det som betydde mest. Og den gule ledertrøya i Norgescupen befinner seg fortsatt i Trondheim. Jo, det har gått for meg det. Det var et av målene før helga, det å prøve å holde den over nasjonaldansk, skulle jeg si. Nei, å holde av i frihelg nå, det blir godt det.